Aloha og velkommen til Ukulelesnakk, en podcast for deg som spiller ukulele. Denne gangen har jeg vært i Holmestrand for å besøke Elisabeth Tormosrud, som kjent både som kursholder og forfatter av bokserien Gøy med ukulele. Hun har drevet med musikk hele livet, fikk sin første gitar når hun var 5 år gammel, og når hun ble eldre så spilte hun lenge i korps. Gitaren har fulgt henne videre, og hun har spilt mye med venner til hverdags og fest, men det var altså ikke før sommeren 2011 at ukulelen spilte seg inn i livet hennes. I mai 2011, når vi på skolen skulle fordele timene da for skoleåret 2011-2012, så endte det med at ingen hadde lyst til å ha musikk i 6. klasse. Og så tenkte jeg, det kan jeg jo, de skulle spille blokkfløyte, og de skulle ha noter og sånt. Jeg kan jo spille blokkfløyte, så jeg sa, ja, jeg kan ta det. Var det dagen etter sommerferien hadde startet, så var jeg nede i byen her. Og det jeg ikke visste, det var at da var det Holmestrand Ukulelefestival for første gang i 2011. Og så sto jeg inne i en butikk, og så hører jeg plutselig noen som kommer oppover gata og spiller. Jeg tenkte, hva er det her for noe? Så går jeg ut og ser, og så ser jeg en haug med svartkledde mennesker med Hawaii-kranser som spiller på... Jeg visste jo at det var ukulele, men jeg hadde liksom ikke hatt noe forhold til det. Og sang morsomme sanger, så tenkte jeg, ja, tenk om jeg kunne få lov å lære ungene å spille ukulele i stedet for blokkfløyte. Og da falt meg ikke inn at jeg ikke kunne spille ukulele engang, hvis det var det. Så jeg meldte meg på kurs hos Vestfold Ukuleleklubb. Og gikk der, og der lå jeg sånn 2-3 uker foran elevene jeg hadde. Men jeg øvde jo masse, fordi det var så gøy å spille, så jeg ble hekta allerede etter bare noen uker, altså. Så jeg spilte hjemme her. Ukulele i 6. klasse ble en suksess. Eneste skår i gleden var all tiden som gikk med til stemmingen. Så Elisabeth henvendte seg til sin venninne og senere medforfatter Jeannie Cunningham, som promusiker for instrumentmerket Sunlight. Så jeg beklaget meg til Jeannie og sa, vet du hva, det er så gøy med den ukulelen, men jeg bruker en evighet på å stemme de ukulelene. Og så sier hun, jeg skal høre med Sunlight, fordi de lager ukuleler også, om de kanskje kunne bygge inn en tuner, altså en stemmemaskin, i de akustiske ukulelene. Og så sa Sunlight ja til det. Og så plutselig så hadde vi tilgang på akustiske sopranukuleler med innebygd tuner, det vil si en tuner som du har med deg hele tiden, som ikke kan bli borte. Og så fikk jeg lov da av rektor igjen, og så kjøpte jeg et klassesett med de ukulelene. Og resultatet av det var jo at elevene for det første, så kunne de da lære å stemme selv, fordi den tuneren kunne ikke bli borte. Og de som ville kunne også låne med ukulelene hjem og øve hjemme. Og det var jo helt frivillig, det var jo ikke noe vi påla dem, men halvparten cirka av ungene, de ville jo låne ukulelene med hjem. Og vi holdt på med det i 3 år. Ingen ukuleler som ble ødelagt. Eneste som skjedde en gang var at det var en streng som røyk. Og det kan jo skje for hvem som helst. Så det å si at nei, og ungene ødelegger sikkert og alt mulig sånt nå, det stemmer ikke helt da, fordi de som hadde lyst til å spille hjemme, de tok det med hjem, og de som ikke hadde lyst, de tok det ikke med seg. De lærte veldig bra, så jeg tenkte, det her, det må resten av Lier kommune få vite at vi driver og spiller. Så jeg kontaktet Lierposten, og så sa, kan ikke dere komme opp og så høre på julekonserten vår? Så gjorde de det, og da vi startet da på slutten av august, og så var det her da i desember. Fikk Drammens Tidende nyss om det her, så de kom. Og ikke før hadde det vært i aviser og forskjellig, så henvendte God Morgen Norge seg og lurte på om vi kunne komme og spille i januar. Og vi øvde jo som bare det, for da hadde jo hatt juleferie, ikke sant, og alt ble satt, men alle var jo kjempeinteressert i det. Og så kom NRK 3, eller Super, hva er det for noe? Super? NRK Super. NRK Super var det. Så de kom og filmet og intervjuet elever. Og så plutselig så fikk jeg en telefon fra Musikkhuset Forlag, som lurte på om jeg kunne tenke meg å skrive en ukulelebok. Og det kunne jeg jo ikke si nei til.
Så da var det den første boka, den gøy med ukulele I C- og D-tuning som kom ut, og så etter det så kom Ukulele Junior, som stort sett barnesanger og barnehavesanger. Så fikk Gina og jeg spørsmål om vi kunne skrive en metodebok. Så da skrev vi Gøy med ukulele I klasserommet. Og til den så komponerte også Gina da sanger, og vi lagde også undervisningsvideoer som ligger på YouTube. Hvor mediegruppa på Holmstrand videregående skole, de lagde videoene og til de øvelsene som var der. Og Gina komponerte bakgrunnsmusikk til en del av øvelsene, så du kan spille bakgrunnsmusikken, og så spiller du selv det da, I tillegg til det. Og så nå I mai I år så kom Prøysen for alle på ukulele, det den siste boka. Så det var veldig, veldig morsomt å skrive. Det var litt, jeg følte litt... Et stort ansvar I hvert fall å plukke ut prøysenviser som kunne brukes på en god måte I forhold til ukulele. Vanskelig, så bare sier du, nei, bare sett en finger ned på nederst streng I tredje bånd og spill. Og det sånn jeg pleier å begynne kursa med også. Bare forklare dem det, og så begynner de å slå. Og så kan vi ta enten lille kattepus eller et eller annet sånt da, som du ikke trenger å bytte så mye grep I, og så plutselig så kan de spille, føler de. Og det litt tålet følelse. Og det noe med det som så bra og som med ukulele, synes jeg, at terskelen for å lage musikk at du føler virkelig at du får til noe den så lav og samtidig når du hører på James Hill og en del av de andre som spiller så det jo et utrolig virtuost instrument som du kan gjøre akkurat så vanskelig som du vil det synes jeg ganske fascinerende med det for det veldig mange skoler som har gitarundervisning og jeg synes selv de tre kvart gitarene som du får som det liksom skal være barnestørrelse det ikke alle som har fingre som når rundt og det så noe med at du skal holde styret på 6 strenger I stedet for på 4 strenger og jeg hørte du snakket om undervisning og sånt nå I en tidligere podcast også og nettopp det du sa det at ukulele en veldig bra introduksjon til strenginstrumenter generelt for det må jo være lystbetont må det Og det mestring, ikke sant? Ja. Det jo nøkkelen til læring. Ja. For det vi gjorde også på skolen hos oss, vi parallella musikken på trinna. Og så delte vi det inn I 4 grupper i 6. klasse. Hver I bolker på 6 uker. Så den ene gruppa begynte med blokkfløyte og... eller de hadde spilt blokkfløyte til og med var det de hadde da blokkfløyte og noter og så var det en gruppe på ukulele og så var det en gruppe som hadde kor og så var det en som hadde dans- og musikkteori så holdt de på det I 6 uker og så bytta de så I løpet av et år, 2 ganger I løpet av et år ble det cirka, så hadde alle vært innom alt og både til jul og til sommeren så hadde vi da konsert hvor, for da lagde vi også et felles repertoar på det her hvor alle da spilte sammen på de instrumentene, og så var det en da som, vi hadde Ache a Breaky Heart, og da var det en gruppe som også hadde øvd inn line dance og sånt noe til den, så det ble skikkelig fint, hadde vi det gymsal på skolen, og det var bra. Så gøy når man kan koble sammen fagene og gjøre sånn tverrfaglige greier. Ja. Blir det sånn stort og mange elever samtidig, og ja, og det så kult. Ja, det veldig, veldig, veldig morsomt. Og en annen tverrfaglig ting som vi har gjort, det borte ved ukulelene der sånn, så ligger det ukulele-reim, som jeg har lagd av sånn forskjellige rester nesten, som jeg fant rundt I en stoffbutikk, med litt sånn glitter og diamanter og sånne ting på. Og det var I en skole også som tok opp den biten, og tok det da i, det heter vel ikke håndarbeid nå kanskje,
men I hvert fall I søm. Mm. Så så elevene da kunne lage egne ukulelebånd eller reimer til de ukulelene de hadde. For det også en ting som GDA fikk til I forhold til Sørenlagt-ukulelene, at alle sammen leveres med skruer til å sette reimene på, for da når du skal opptre, det ikke alle som greier liksom å klemme inn til å holde og samtidig spille. Så da kan du bruke reimene, enten de de har laget selv, eller at du kjøper reimer også, så kan de stå når de opptrer. Jeg synes det veldig vanskelig å spille ukulele etter noter. Derfor så spiller jeg stort sett sånn som jeg finner på selv. For det greier jeg å spille. Jeg finner det på selv, så greier jeg å spille. Og så driver jeg da og filmer meg selv. Med, ikke nødvendigvis meg, men altså med grep og sånt nå. For at jeg skal huske det. Så jeg har, når jeg kommer på et eller annet som høres bra ut, så tar jeg og videotaper det, så jeg har det senere, og så kan jeg nøste det sammen med annet jeg har. Det jeg liker å spille, det jeg jo liker, det Tin Pan Alley musikk, sånn type Angie Sweet og sånt nå. Og tradsanger, så når jeg holder kurs, så det mye de jeg bruker, rett og slett fordi veldig mange tradsanger, så det enten tre eller fire grep. Du kommer veldig lett inn I det. Det folk som kan sangen og sånt nå fra før. Noe jeg hadde hatt lyst til, det hadde vært å begynne å holde kurs på eldre sentra. Hvis I USA så jo det svært, og England også. Det jo folk på både 70 og 80 år som spiller ukulele sånn det suser. Og fin måte å holde fingrene trim på, holde huet klart og sånt nå. Så det... Hvis det noen som hører det her, som vil sette I gang med noe sånt, så det sikkert flere eldre, og både eldre sentre også, som kunne tenke seg også å komme I gang med noe sånt. Mm. Annen gruppe som jeg synes har vært veldig fin og morsom å spille ukulele med, det jo rett og slett da, I forhold til, til forskjellige typer elever som jeg har undervist, blant annet elever med autisme. Hvor det noe med å kunne bruke annerledesheten på en positiv måte, der hvor det mulig. Og jeg hadde en elev blant annet som hadde en helt utrolig hukommelse og evne til på en eller annen måte å på en måte sette seg inn I hva jeg gjorde. For vi satt mot hverandre sånn som vi gjør nå, så jeg satt speilvendt I forhold til denne eleven. Og kunne spille sanger, og eleven satt og fulgte med nøye, og gjentok det jeg hadde spilt ganske snart uten å øve noe særlig I hele tatt. Og det kjempegøy. Så jeg også jobbet med elever med cerebral parese, som har hatt delvis halvsidige lammelser. Og det jeg har gjort da, det har vært å bruke ukulele delvis som ukulele, men også I forhold til å bruke det som tromme. For da har jeg bare stemt opp ukulele I et grep. Og så stemt den I C, så du slår for eksempel C-akkorden når du slår på åpne strenger. Og passer på da at elevene kan være med og spille der hvor det det grepet spilles. Og så bruker ukulele som tromme, for eksempel da innimellom der sånn. Så det så veldig, veldig mange muligheter, og hvis du da har to ukuleler, ikke sant, så kan du ta dem med en I C og en I G, og så kan de spille på ukulelene som om det var en sitter. Mm. Mm. Kjempekult. Ja, og det sånn jeg synes, det sikkert derfor jeg synes det morsomt å være lærer om. Nettopp det med å finne, eller få metodiske utfordringer, så finne ut, hvordan I alle dager vi skal lære denne eleven det, og så da greier jeg oss å finne en måte på, så det noe av det som kjempemoro, synes jeg, med å være spesialpedagog. Et sted som jeg veldig gjerne skulle gi et kurs, det I fengsel. Og jeg vet at fengselene har ganske mye musikkundervisning, og de har band, og de har sånne ting, men så tenker jeg at det sikkert mange som kunne
og lært seg ukulele som kanskje i utgangspunktet hverken spiller gitar eller spiller noe sånt i hele tatt. Og ikke i forhold til terapi, men altså det blir en venn du har som det hyggelig å ha med. Og som tar liten plass. Så det mange arenaer for folk som vil. Og jeg synes det morsomt å holde kurs. Så jeg savnet å ha noen å spille sammen med. Så jeg lufta det for noen venner vi hadde der nede. Det ble snakket om musikk og sånt. Og så, i og med at den driver med egen import også av ukuleler, så hadde jeg jo så folk kunne kjøpe ukuleler av meg. Og så var det noen som tente på den ideen og sa, ja, men kan ikke du holde kurs for oss? Så tenkte jeg, det hadde vært veldig gøy. Hvis jeg får lært opp disse folka til et visst nivå, så kan vi jo spille sammen. Så jeg har lært opp, de har vært utrolig ivrige, det har vært veldig gøy. De har folk der på min alder og enda eldre, en del av dem, og noen som er yngre. Så ivrige og entusiastiske, så vi når jeg der nede da, så spiller vi på en restaurant som heter La Luna. Der øver vi hver mandag formiddag klokka 11, fra 11 til 1, og så spiser vi lunsj sammen etterpå. Og da det en av de mannlige deltakerne nå som har fått seg bass, for ukulele og bass er jo mye bedre enn bare ukuleler. Så han har fått en bass av svigersønnen sin, og han spiller bass. Så hørte jeg rykter rett før vi dro hjem nå om en som spiller trekspill, som hvis noen kunne tenke seg å være med. Så visste det seg at en annen av de som var der nede, han kunne spille munnspill. Så han kjøpte seg da et, om det var D-bunnspill eller hva, så han spiller på noen av sangene. Så plutselig så baller det her på seg, og vi har det så gøy. Og det liksom, ja, vi spiller jo en del litt vanskeligere sanger også etterhvert, men ja, men det er en gruppe som bare skal ha det hyggelig sammen. Så er det noen da som ikke, kanskje synes det er stas å øve så mye som andre gjør, og okay, kanskje er ikke de med da på alle sangene, eller de hopper over noen av de vanskelige grepa, så ja. Så det er utrolig hyggelig å samle, så har vi fått masse nye venner der nede også da, som vi ikke hadde kommet bort til hvis ikke vi hadde holdt på med ukulele. Og folk som har vært nede på besøk, og besøkt enkelte av de gruppemedlemmene som har vært med på øvelse, og sier, åh, det her har jeg lyst til, og så får de seg ukulele, og så øver de hjemme, og så er det, ja. Utrolig morsomt. Det er veldig, ja. Veldig morsomt, og veldig hyggelig, og det jeg har oppdaget etter hvert også, det er, jeg husker jeg leste det også, for jeg leste ganske mye om ukulele, sånn i begynnelsen jeg begynte å spille. Så husker jeg leste i et forum at folk som spiller ukulele er hyggelige mennesker, jeg tenkte at det er sikkert mange hyggelige mennesker, men sånn er det faktisk. Jeg har enda ikke vært borte i noen som er sånn, som på en måte setter seg selv i fokus og ser hva jeg kan, og sånn i forhold til å fremheve seg. Det er veldig sånn delende kultur. Og det tror jeg er litt spesielt. Ja, jeg føler ukulelen mangler, eller tar bort mye av den egoismen som ligger i andre typer instrumenter. Ja. Som er den der meg og selvfokusert og sånne ting. Og det er kanskje noe med at det er litt sånn lavterskel. Og at det liksom ikke ses på som et veldig sånn prestigeinstrument. Ja. Og så det at man liksom ofte funker veldig bra å spille med andre. Og jeg tror det å spille med andre, mot dette å være en solist som står forrest alene på scenen, det gir en helt annen sånn følelse av fellesskap. Og ja, for jeg tror det. For jeg opplever at for det, altså i Spania, så det er de som er der nede, de kommer på øvelsen. Noen ganger er vi 10, noen ganger er vi 15. Men jo flere som kommer, jo mer moro er det. Ja. Og det er en sånn greie. Og jeg hørte på den podcasten du hadde da fra verdensrekordforsøket i Stockholm også, så tenker jeg, hvilke andre instrumenter er det du prøver å sette verdensrekord i samspill? Jeg kan ikke tenke meg noe annet enn ukulerer. Mm. Når du kan ha med instrumentet i sekken, og enten er det i skaven eller hvor det er. Så, nei, det er et spesielt instrument, og det er et hyggelig instrument, og ja, hyggelige folk som spiller. Hva slags sanger spiller dere i den gruppa da?
I den gruppa så spiller vi litt av hvert. Vi prøver å spille en del norske sanger. Det jo folk fra hele Norge, så vi spiller en del nordnorske sanger. Vi spilte en del Preussen nå I det siste. Vi spiller amerikanske trad-sanger, sånn type tregreps-sanger, og noen ganger så har vi med en mål. Og ja, litt svensk og litt sånn forskjellig. Det siste vi har øvd på nå, det vel Halleluja, Cohen og Smile, Chaplin-sangen, og Only You. Jeg har tenkt på om det, og at det hadde vært morsomt å få til en allsangkveld. Hvor vi da tar og trykker opp en del sånne kjente sanger, og så øver vi på dem, og så vi der og spiller, og så får vi folk til å spille, og så får vi han da med som proff til å spille. Det tror jeg kunne bli ganske godt. Det veldig ukulelen sånn. Deling også for publikum, at publikum kan være med og delta. Og... Ja, og så tenker vi at da kanskje det kan være en måte å rekruttere flere på. Som får lyst til det her, når de ser at det ikke all verden. Så, og kanskje folk da som spiller andre instrumenter, snakker, trengs veldig mye, jeg tar med det, og så, ja. Så, ja, det jo ikke noe veien å spille med andre instrumenter heller, det funker jo Det funker helt bra. Så det vi virkelig ønsker oss, det jo en som kunne spille mandolin. Ja. Du kunne fått inn litt grann mandolin. Mannen min, han spiller banjo, så han skal ta med banjoen nedover nå. Men banjo et såpass spesielt og gjennomtrengende instrument, så da må du liksom bare dedikere enkle sanger til banjoen, og så må han heller spille ukulele sammen med oss andre på, på de andre sangene. Men nei da. Mandolin nok litt lettere å få inn. Ja, det det. For, altså, jeg har hørt en del, altså Vestfold Ukulele-orkester blant annet har en på mandolin. Så hvis du vet om noen som ønsker å dra til Spania og kan spille mandolin, så kan du sende til oss, så skal du få være med deg. Ja, hvis noen hører på nå, så vet dere, ta med mandolin til Spania. Ja, gjør det. Så kan du hoppe rett inn. Jeg så glad jeg begynte med det her. Og det har liksom brakt en sånn helt ny dimensjon tilbake livet, for musikk var jo en veldig viktig bit. Og så var det stille en stund med familie og annet, og så da jeg da fikk tid igjen, og ha så mye glede med det. Og det også et annet aspekt med musikk, føler jeg, fordi jeg har ikke noen søsken. Og det å være enebarn, det kan være ganske... Ikke ensomt, men altså det kan være ganske stille enkelte ganger. Og så gikk det opp for meg her etter at jeg ble voksen, at det å kunne spille et instrument, når du kan spille et instrument, så du på en måte aldri alene. Så første settet med visitkort som jeg trykte opp I Gøy med ukulele, på baksiden av det så hadde jeg skrevet «Hvis du kan spille et instrument, du aldri virkelig alene». Og det mener jeg ennå, altså. Du har hørt Ukulelesnakk, en podcast for deg som spiller ukulele. Tusen takk til Elisabeth som stilte opp til intervju. Når jeg var og besøkte henne, lagde vi også en video hvor hun viser frem ukulelesamlingen sin på hele 14 ukuleler. Så søk gjerne opp ukulelespill på YouTube, så finner du den der. Da gjenstår det bare å si takk til deg som hørte på, og til neste gang, aloha!